og kanskje noen har hørt neste vise. Hvis det har det, så bli gjerne med på dette her. Det går sånn. Flott. Men her oppe som vi står da, så hører vi kun damestemmer her altså. Damene i Oslo Spektrum som er best. Nå får vi herrene jo, men du, det er veldig fint. Før så hadde folk lighter. Det har de ikke nå, men de har mobiltelefoner. Så alle tar opp mobiltelefonen sin. Kanskje for mange som har iPhone. Å, det blir fint. Å, det er flott. Det er enda flere som har. Kom igjen. Er dere klare for siste gang? Og når dyna... Thank you.
Det er fantastisk! Tusen takk! Ja,